Bakker. Han viser at han er der, Petter, og så pigg ut i kroppen. Fenomenalt da, Petter der. Sødegren har ikke noe å sette inn, og i stedet for så er det Petter Northug som passerer Anders Sødegren i bakken, der Sødegren helst skulle gjøre det. Og så setter de seg i hockey 10-15 sekunder. Ja, så slår Petter Northug til oppe på flata. Skal du slå til og lure allerede? Nå går han alt han har. Petter Northug, han får mange meter før den siste utforskjøringen. Se på det rykket. Du minner meg om stafetten i Sapporo. Han gjør det igjen, Petter. Han overrumpler feltet litt grann. Her smeller til lenge før mål. Nå er det bare å holde seg på beina ned den siste utforkjøringen. Så er gullet ditt, Petter Northug. Han var slitne på toppen, både Lekhov og Sødegren, og det så Petter å benytte seg den sjansen. Det er utrolig rutinert. Veldig, veldig bra. Han lå og lurte. Slot i tidligere, slik han gjorde i Laklusa på stafettstil. Så faller Lekhov! Og da er det bare tre mann igjen som skal kjempe om medaljen etter verden. Og dette er dramatisk inn i den siste bakken. Bare 250 meter igjen nå. Og ingen i verden kan da ta igjen Petter Northug nå. Han slipper å spurte egentlig, men han har full kontroll på det her, Northug. Han gjør det igjen. Anders Sødegren kommer til å ta sølvet, men ingen tar Petter Northug. To år etter at han falt og mistet sitt første VM-gull, så kommer endelig VM-gullet til Petter Northug. Han kom som en kanonkule inn i verdenstoppen for tre år siden. Sødegren er 10 meter bak. Og nå tre år etter så tar Northug endelig gullet. Nå er det voksen skiløper Petter Northug. Nå er du verdensmester! Fantastisk, og medalje på Sødegren. Petter Northug slo til. For en revansje for Northug. Det var som han hadde drømt om i to år. Jeg har gjort alt riktig hele dag, Petter. Vært klok og gått med et veldig, veldig voksen hode. Fantastisk bra løp.